Jeg kommer inn i kiosken ifra baksiden og titter meg omkring på alle kjente ting. Humøret vel så som så på morgenen, men jobben den fin, og den bare min. Jeg hilser litt på kjendiser som smiler pent ifra forsider og ifra baksider. Det ånder fred og ro her inne i kiosken, men så banker det hardt på rutene. For dagens første kunde kommer 5 på 7. Jeg ber han bare om å snu, men det ikke til å tro. Kan jeg få Dagblad, VG og Nasjon fra i går? Det vel der det står om bondens magre kår. Han tripper litt og titter litt på bladene, og plutselig lyser det blankt i øynene. Du, tenk å reise ned til sol og varmen som de bare skriver om i bladet Jordnom. Vi pludrer litt og tiden går til bussen hans. Tuter vennlig høyt 2-3 kjente støt. Så kommer kunder løpende og snublende overalt ifra, og alle roper da: Hvitt Dagblad, VG, tikkebok med krim. Har du noe om trim? Og du, hva tror du er inn? Har du pøls uten lumpe, men med løk? Hva med høk over høk? Nei du, det var bare en spøk. Og noen smiler, andre tviler. Tiden går, noen timer går. Ja, hele dagen går. Som en hektisk strøm er folk her innom meg. De hilser kort og blitt, og de forsyner seg. Så ender det som alltid, økta tar jo slutt. Ja, denne dagen ble fin, jeg liker jobben min. Så takker jeg pent for i dag, til aha og gro på forsiden. Til Sara, Music Times og Teknisk Ukeblad, og til Donald Duck og Transformers da. Så stenger jeg og tusler hjem i kvelden, sliten men fornøyd om seg. Og i morgen tidlig så er